Men det er selvfølgelig på Jesajas 51. Så skal Herrens utrøste vende attende og komme til Sion med frydesang. Evig glede er det over hovedløra. Fryd og glede skal vende opp. Sorg og sukk skal rømme. Jeg er den som trøster deg. Hvem er du som er redd for et menneske som skal dø, og et menneskebarn som skal være lik gras, og som glemmer Herren, skaperen din, som spente ut himmelen og grunnfeste jorda, og som alltid hele dagen gruer på veien fra underkuaren, når han legger piler til rette for ødelegger. For hver er veien til underkuaren? Snart skal han som ligger i lettje være løst. Han skal ikke dø og gå i graver. Han skal ikke vante brød. Jeg er Herren din Gud, som rører opp havet, som vårene bruser. Herren, allherrs Gud, er navnet hans. Jeg la ordene mine i munnen din, og dekte deg med skuggen av handa mi, for å plante himmelen og grunnfeste jorda, og for å si til Sion, du er mitt folk. Så leser vi videre fra Paulus første brev til Tessalonikerne, ifra kapittel 4. Men vi vil ikke, bror, at det skal være uvitende om de som er sovnet inn, for de ikke skal sørge liksom de andre, de som ikke er inn. For så sant vi tror at Jesus døde og stod opp, så skal også Gud ved Jesus føre også de som er sovnet inn sammen med ham. Og dette sier vi dere med et ord av Herren. Vi som lever og vært att til dess Herren kommer, skal så visst ikke komme i førevegen for de som er sovnet inn. Og Herren selv skal komme ned fra himmelen med et byende ord, og med en overingens røst, og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først stå opp. Deretter skal vi som lever, som har vært att, sammen med deg, rykkes opp i skyene, opp i lufta, for å møte Herren. Og så skal de for alltid være sammen med Herren. Trøste hverandre med disse ordene. Slik blir Herrens ord. Kjære Kristi menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Himmelske Far, vi takker for at vi forsamles til Guds tjeneste denne søndagen også. Og vi takker for evangeliet om din sønn, Jesus Kristus. Også for det vi håper vi har, Herre. Håpet om evig liv. Håpet om at du skal komme tilbake og frelse oss fra denne onde verden, Herre. Vi ber nå at du åpner ditt ord for oss med din hellige ånd, så vi kan få mat for vår sjel. I Jesu navn. Amen. Dette hellige evangeliet står skrevet i Matteus evangeliet, kapittel 24, vers 35-44. Jesus sier, himmel og jord skal forgå, men mine ord skal slett ikke forgå. Men den dagen og timen kjenner ingen. Ikke engang himmelens engler, men bare min far. Og som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. For likesom de i dagene før vannflommen åt og drakk, tok til ekte og ga til ekte, helt til den dagen da Noah gikk inn i arken, og de visste ikke av det, før vannflommen kom og tok dem alle. Slik skal det også være når menneskesønnen kommer. Da skal to menn være ute på marken. Den ene blir tatt med, den andre blir latt tilbake.
To kvinner skal male sammen på kvernen. Den ene blir tatt med, den andre blir latt tilbake. Våk dere, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer. Men det skjønner dere, at dersom husbonden visste hva for en nattevakt tyven kom i, så ville han våke og ikke la ham bryte inn i huset sitt. Vær derfor beredt, dere også, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke tenker. Dette var ordene dine, hellige far. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Dagens tekst befinner seg midt i den femte og siste av de store talene i evangeliet etter Matteus. Den såkalte oljebergtalen, den kalles det fordi Jesus holder henne mens de sitter på oljeberget i Jerusalem og ser utover tempelet. Det begynner med at disiplene stiller Jesus et spørsmål etter at han har varslet at tempelet i Jerusalem skal bli ødelagt. Disiplene sier, «Si oss, når skal dette skje? Og hva skal være tegnet på ditt komme og på denne tidsalders ende?» I første delen av denne talen fra kapittel 24, så svarer Jesus på dette spørsmålet. Han taler om tegnene på tempelets ødeleggelse, og også på tegnene på sin egen gjenkomst i de siste dager. Men etter hvert så går talen over i et mer praktisk anliggende. En formaning til å våke. Disiplene, de er opptatt av tegnene på hans gjenkomst. Jesus er opptatt av hva de skal tro og gjøre når han er borte fra dem. Jesus sier, «Våk derfor, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer.» Denne formaningen til å våke legger Jesus oss på hjertet i dagens tekst. Det er åpenbart en metafor, et bilde. Hva mener han egentlig? Hva vil det si å våke i denne sammenhengen? Ordets grunnbetydning er selvsagt at den som våker, han holder seg våken og sover ikke. Likesom en nattevakt i helsevesenet eller i politiet. Han har bruk av alle sansene, han er ved bevissthet og oppfatter det som skjer rundt ham. Den som sover, derimot, oppfatter ikke lenger noe gjennom sansene, og er heller ikke ved bevissthet, eller i hvert fall i veldig liten grad. Selv dramatiske hendelser kan inntreffe like ved, uten at han hverken vet om det, eller er forberedt på det. Den som våker, vil derimot kunne oppfatte signaler om endringer og hendelser rundt seg, og handle deretter. Jesus formaner oss i dag til å våke i åndelig betydning av det ordet. Hvorfor gjør han det? Fordi det kommer en stor hendelse i fremtiden, som han ikke vil at vi skal være uforberedt på. En hendelse som vil bety slutten på verden slik vi kjenner den. Han kommer. Det vil si, han kommer til jorden igjen, på samme måte som han en gang ble tatt opp i himmelen på oljeberget på Kristi himmelfartsdag. I synlig skikkelse, altså, åpenbart for alle og enhver, enten de tror på ham eller ikke. Et spørsmål som fort melder seg når noen hører om dette, hører om Jesu gjenkomst, det er, når skal dette skje? Det var jo nettopp det spørsmålet disiplene stilte Jesus. Vanskelig har det ofte mennesker for å akseptere svaret Jesus gir på dette spørsmålet. Han sier, «Men den dagen eller timen kjenner ingen, ikke engang himmelens engler, men bare min far.» Faktisk er det mange gode greske håndskrifter til Matteus-evangeliet som her føyer til
at ikke engang sønnen vet når dette skal skje, bare faderen. Og i alle håndskriftene til Markus evangeliet er dette tillegget tatt med. Det er ganske vanskelig å forstå dette når vi bekjenner at Jesus er Guds enbårne sønn og allvitende like som sin far. Men det får fram dette poenget med all mulig og ønskelig tydelighet. Vi kan ikke vite når Jesus kommer. Det er kort og godt umulig. Men like sikkert er det at han kommer. Ja, himmel og jord skal forgå, men mine ord skal slett ikke forgå, sier han. Han kommer, like sikkert som tidevannets variasjoner i løpet av døgnet, og planetenes baner rundt solen. Ja, enda sikrere. For i motsetning til tidevannet, så kan vi altså ikke vite eller regne ut tidspunktet for Jesu gjenkomst. Ikke alle kristne gjennom kirkens historie har klart å falle til ro med dette. Mange ganger har overivrige mennesker forsøkt å regne ut tidspunktet for Jesu gjenkomst ved å kombinere forskjellige profettekster i Bibelen. Det har alltid, uten unntak, endt i skuffelser og skam. Og det kan heller ikke ende annerledes. For hvis ikke engang sønnen vet tiden eller timen, hvordan skal da et menneske gjøre det? Så hvis du treffer noen som hevder å vite tidspunktet for Herrens komme, så kan du rolig legge fra deg hans utregninger og bibeltolkninger. For de er forgjeves og unyttige. Sant nok. Jesus taler jo om en rekke tegn på hans komme forut for vår tekst. Men disse tegnene, som jordskjelv og kriger og falsk lære, de er såpass generelle at de ikke på en forsvarlig måte kan brukes som grunnlag for nøyaktige beregninger av datoer og tidspunkter. Og det gjør heller ingenting. For Jesus formaner oss ikke til å lage datoer og tid. Han formaner oss til å våke. Og det trengs, for han fortsetter med denne sammenligningen. Og som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. For like som de i dagene før vannflommen åt og drakk, tok til ekte og ga til ekte, helt til den dagen da Noah gikk inn i arken, og de visste ikke av det før vannflommen kom og tok dem alle. Slik skal det også være når menneskesønnen kommer. Poenget til Jesus i denne sammenhengen er altså ikke at synden var blitt stor på Noas tid. Det var den også. Men at menneskene ikke var forberedt på dommen som kom. Plutselig kom vannflommen over dem. Den ene dagen spiste de sin mat, gjorde sitt arbeid og gikk i bryllupet til sin venn. Den neste dagen lå de på bunnen av havet, rystende som det er. Hva var problemet? At de spiste, drakk og giftet seg? Nei. Problemet var at dette var alt de gjorde. Hele deres sinn og deres hjerte var innstilt på denne verden og på denne verdens goder. Disse tingene var i seg selv gode ting som Gud hadde skapt og innstiftet. Mat og drikke, ekteskap og arbeid. Men når man søker Guds gaver uten tanke for eller takknemlighet til ham som har gitt dem, da er det i virkeligheten vantroen som styrer. Da sover man åndelig sett. Og dette, sier Jesus, er en farlig tilstand. Slik var det på Noas tid, og slik skal det være når menneskesønnen, det vil si Jesus, kommer tilbake. Advarselen er gitt, like som Noah var et vitnesbyrd for sin tid. Og vi trenger også å høre dette. For også den som tror på Jesus, og som følger Jesus,
han fristes av verden. Fristelsen kan gå ut på at noe annet går foran Jesus, noe som i seg selv kan være en god gave, men som får en plass det ikke skal ha. Man elsker mat og drikke, karriere og arbeid, ekteskap og familieliv, hus og hytter, ferier og hobbyer, og så videre. Men på en slik måte at livet med Gud skyves ut, forsømmes og til slutt forsvinner. Det er ikke lenger Kristus som er hjertets skatt. Det er noe annet. Og det spiller for så vidt ingen stor rolle hva dette andre er. Husk hva mesteren sa i Lukas evangeliet kapittel 14. Om noen kommer til meg og ikke setter dette høyere enn far og mor, kone og barn, brødre og søstre, ja, høyere enn sitt eget liv, kan han ikke være min disippel. Den som ikke bærer sitt kors og følger etter meg, kan ikke være min disippel. Dette er for mange kristne kanskje den aller største fristelsen i det moderne, sekulære og rike Norge. Da sier Jesus til oss, våk derfor, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer. La oss ikke sove som verden i en tankeløs tilfredshet, men la oss holde oss våken og beredt på Herrens komme. Også på den måten at vi ikke lar hjertet feste seg og binde seg til denne verden, liksom til en avgud. Dere vet at Herren plutselig kan komme og sette en strek for denne tidsalder og denne verden. Og dere vet at vårt håp ikke er i denne verden i det hele tatt, men i byen med de faste grunnvoller, for å bruke bibelsk uttrykk, i Guds fullendte rike. Dette er vår lengsel. Dette er vårt håp. Men når Jesus kommer igjen, vil det bli satt et skille, slik det også ble på Noas tid, mellom dem som var på arken og dem som ikke var på arken. Den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. For den ene var våken i tro, den andre sov i sin vantro. Våk derfor. Jesus hamrer inn dette poenget med enda et bilde. Men det skjønner dere, at dersom husbonden visste hva for en nattevakt tyven kom i, så ville han våke og ikke la han bryte inn i huset sitt. Et dristig bilde er dette. Jesus sammenlignes med en tyv om natten. Men likheten er bare den at både tyven og Jesus, de kommer på et ukjent tidspunkt. Ingen har hørt om en tyv som varsler sitt innbrudd på forhånd. Hvis derfor en huseier vet at det kommer en tyv om natten, men ikke det nøyaktige klokkeslettet, så må han våke den natten om han vil hindre et innbrudd. På samme måte er det for oss. Vi vet at Herren kommer, og vi kan se tegnene på hans komme, men vi kan ikke vite når han kommer. Derfor må vi våke i tro på Herrens ord og løfte, og ikke falle i søvnen. Men kanskje du spør, hvordan skal jeg egentlig våke? I en sammenheng der jeg nettopp taler om å våke, så oppmuntrer og formaner Paulus på denne måten. Det er i 1. Tessalonikerbrev, kapittel 5, vers 8. Han sier som så, la oss stå iført troens og kjærlighetens brynje, med håpet om frelse som hjelm. Altså, tro, kjærlighet og håp. La oss betrakte hver av dem for seg selv. For det første, troen. Troen, den holder seg til ordet. Vi holder oss våken ved å holde oss til Guds ord og løfter.
Tenk bare hvilken kaldusj dagens prekentekst er for all åndelig søvn og sløvhet. Ordet vekker oss opp og setter våre føtter på livets vei. Gjennom ordet kjenner vi også vår frelser og Herre Jesus Kristus, som døde for oss og oppstod for oss, og som skal komme igjen for å frelse oss fra denne verden. Troen holder seg til evangeliet om Jesus og hans død for oss. Ved troen blir mennesket rettferdig for Gud, og bare troen kan motta syndenes forlatelse. I tro er det også vi mottar nattverdens gave. Der kommer Jesus til oss i dag, med sin kropp og sitt blod, som han ga til soning for verdens synder. Derfor er troen som en brynje, etter hva det ordet betyr, en rustning, en slags rustning. Den beskytter hjertet mot synden og døden. For det andre, kjærligheten. Vi holder oss våken ved kjærlighetens gjerninger, særlig mot Herrens små og hjelpeløse disipler. Luther formaner de kristne i Strasbourg i 1524 på denne måten, og vi kan også la oss oppmuntre disse ordene. Han sier: «Se endelig til at dere forblir stødige i innbyrdes enhet og viser hverandre søskenkjærlighet i praktisk handling. For det er på den måten troen beviser at den ikke er falsk, fåfengt eller slapp. Vår neste trenger våre gode gjerninger, og de er også til ære for Gud. Slik øver man også troen og holder seg våken. For det tredje, håpet. Vi holder oss våken ved å ha for våre øyne håpet om frelse. Paulus, han mener her da frelse i den andre betydningen av ordet, altså det å nå fram til målet hjemme hos Herren, himmelen. Peter sier om denne arv og dette håp: «Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde, til en arv som aldri forgår, aldri skitnes til og aldri visner. Den er gjemt i himmelen for dere.» I disse siste tider som vi lever i syndefallets verden, så er det mange håp som dør. Vi hører stadig om de nyhetene. Vi opplever det også i våre egne liv. Men det håp Peter her taler om, det kan ikke forgå, det kan ikke skitnes til, og det kan ikke gjøres til intet. La derfor hjertet stadig forfriskes av dette håp, særlig i vanskelige og mørke tider. Det er som en hjelm som beskytter hodet, det er jo det bildet Paulus bruker her. Det driver bort motløshet og melankoli. Så vær derfor beredt, dere også, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke tenker. Så sier mesteren. Så vet vi ikke når han kommer, og vi trenger heller ikke å vite det. For vi vet at han kommer for å frelse oss fra denne onde verden, og vi kan se tegnene på hans komme. Hold dere da våken i tro, og med troens frukt de gode gjerninger, og sett håpet fullt og fast til den nåde dere skal få når Jesus Kristus åpenbarer seg. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud, velsignet i evighet. Amen.